Det som er bra med Randaberg, det er den flotte naturen, alle de lokale butikkene i sentrum, veldig mange kjekke folk å bli kjent med, og det er trygt og godt å bo i Randaberg. I Randaberg så kan man bo i en leilighet midt i sentrum, man kan for eksempel finne seg en flott landlig eiendom, eller man kan bo ved sjøen.